Sjåfør, gründer og håndverker Ståle Utslagsnes. God dag. God dag, god dag, ja. Skjer det noe spennende i skarvehattbransjen om dagen, Ståle? Ja, du vet at når du har et alldeles unikt produkt i verdens sammenheng, så skjer det alltid noe spennende. Ja vel? Ja da. Det er snikker så tvist det der. Ja, hva er det som skjer, skjer for tida, Ståle? Altså, jeg vet ikke hvor mye jeg kan si, strengt tatt. Oi, er du noe hemmelig på gang? Ja, hemmelig og hemmelig. Det er jo, ja, altså, det er jo for så vidt litt hemmelig. Hvertfall foreløpig må det være det. Ja, men nå blir jeg jo i hvert fall veldig nysgjerrig her. Ja, men det bør du være, for det vi holder på med her nå, det er... Ja, det er ganske omsiktsvekkende, altså. Ja, men når du sier vi, betyr det at du har ansatt folk nå? Ja, jeg har ikke ansatt, så jeg har en sesongarbeider, kan du kanskje si. Jaha. Ja, så hun skal være med i en periode her ute nå i høst. Ja vel, så det er dama også? Ja, hun er sånn taxidermist? Ja, akkurat, ja. Ja, altså, hun konserverer og stopper ut dyr, døde dyr. Ja, akkurat, ja. Hun er kanskje den fremste taxidermisten i hele Barentsburg. Ja vel, hva er det hun driver med hos deg da? Ja, altså, hun driver jo og sånn taxomorfere ting her. Hun driver med skarv, eller lager flere skarvehatter? Nei. Vi trenger ikke flere skarvehatter akkurat nå. Ok, så du har det er noe nytt på gang? Ja, det kan jo for så vidt trygt se, ja. Ja, men vil du ikke fortelle hva det er? Altså, det er ikke viljen det står på, Nilsson. Ja, men kan du ikke bare si hva du holder på med da? Jo, men du vet det. Det er jo sånn spioner, de kan jo være overalt. Her har vi en unik idé som kan revolusjonere hele vottebransjen, og det er veldig dumt å røpe. Vottebransjen? Før vi har kommet i gang. Det kan revolusjonere vottebransjen, sa du. Det har jeg aldri sagt. Jo, du sa det akkurat nå. Det kan revolusjonere hele vottebransjen, sa du. Ja, men det kan det. Ja vel? Ja, men jeg har ikke... Altså, det her er ikke offentlig ennå. Men driver du å lage votter av skarv også nå? Ikke skarv. Ok. Nei, hvem tror du vil gå rundt med en skarv på hver hånd? Nei, jeg vet ikke. Kanskje de som vil gå rundt med en skarv på hodet, jeg vet ikke. Ja, nei, skarver egner seg ikke som vått. Ikke helt. Nei, men hva er det som egner seg som vått da? Nei, altså, det kan jo være... Altså, vi har ikke... Ja, du kan ikke bare si det, Ståle. Hvis dere er i gang nå, så er det jo ingen som klarer å ta det igjen uansett. Det er jo bare å fortelle. Ja, du mener det? Ja, jeg mener det. Ja, jeg hører at du sier det. Ja, hva er dere skal lage våtter av, Ståle? Ja, altså, men vi er ikke helt sikre ennå, for vi driver med produktinnvikling nå, og ser på forskjellige muligheter for... Ja, hva har funket best så langt, da? Ja, altså, det er ekorn. Ekorn? Ja. Vanlig skogs ekorn? Helt vanlig ekorn, ja. Men, hvordan... Jeg kan ikke røpe for mye av det her, men ekornet har jo veldig bra pels. Jaha? Ja. Vannavstøtene så varm og tøyelig, veldig gunstig, altså. Ja, men syr det og våtter av ekornskinnet, da, eller? Nei, vi huler det ut. Nei. Jo, vi åpner bak, ikke sant? Og så fjerner vi alt som er inni, så at det er bare selve... Pelsen, altså etui igjen for seg. Så trer du bare ekornet på handa, og så setter du lillefingeren i ene framlabben og tommelen i den andre, og så ringfingeren og pekefingeren i hver sitt øre, og så langfingeren ut av kjeften. Nei, men det der er jo, det er jo helt, det er jo skikkelig makabert det der, Ståle. Det er ikke labert i hele tatt, det er veldig praktisk. Du skal ha et dødt ekorn tredd inn på hver hånd. Ja, selvfølgelig er det. De er jo død. Ja, men tror du folk kommer til å kjøpe det? Ja, selvfølgelig kommer... Altså, har du... Se meg, har du noen gang hatt et ekorn på handa? Nei, det har jeg virkelig aldri hatt, nei. Selvfølgelig har jeg ikke... Nei, det er utrolig behagelig, skal jeg si det. Det er varmt, og det er fleksibelt, og det er vanntett, og det er alt mulig.
Ja, jeg hører du sier det. Ja, men det er noen små problemer igjen å løse, og så når vi får det, så er det produksjon i stor skala. Eller? Ja, hvilke problemer er det som... Altså, tennene er et problem. Hvis du tekker på deg den ekornbåten, så tekker du hardt tak i noe og klemmer sammen handen, så biter ekornen deg i langfingeren. Gud, Ståle. Men vi kom til å fikse det der. Slipp av. Vi prøver ut forskjellig. Vi har gummitenner og disse forskjellige løsninger. Hun jævlig støkte jo Olga som er her nå. Ok. Men da må du ha lykke til i hvert fall. Jeg tror ikke det er noen fare for at noen kommer til å stjele ideen i hvert fall, Ståle. Ja, det er lett for deg å si der ute. Ja, takk for at du var med. Ja, ja. Ha det bra, Ståle. Hei, hei. Ja. Hei.